Åh, heller det er ganske mange boller. Jeg vil ha gutta. Jeg fikk litt sånn der voice-crack. Ja, i dag skal jeg fortelle om dere om min nye business. Ja, jeg selger kjønnsorgan på svartemarkedet. Hei, alle sammen. Anna. Ja, hva skjer da? Ja. Ja, dette er de ferdige produktene. De er helt ferske, og de er klart til å bli solgt på, ja, til noen indere, tror jeg, eller kinesere, jeg vet ikke helt, ja, ja. Det lukter ganske godt, for å si sånn. Ja, for å si sånn, så er det en veldig bra business-strategi. Du ser det at jeg får alle testiklene helt gratis, fordi jeg utgir meg selv for å være en lege. Og så når jeg sier jeg skal sjekke testiklene til noen, så klipper jeg dem bare av! Du lurer sikkert på hvordan jeg fikk legelisens, men det er ganske lett å forklare. Jeg har ganske mange kontakter i regjeringen, og de ordner sånn til meg 24-7. Nei, jeg kommer ikke til å nevne noen navn! Åh! Ok da, det var helseminister Bent Høie fra Høyre. Ja. Ikke snitcha, vær så snill. Han gir meg ganske mange medisiner for å bli slik.